Sendingen presenteres av DNB Nord, boligalarmleverandøren Sektor Alarm og bemanningsselskapet JobZone. Denne fantastiske skyttedagen. Det har vært helt rå. Ja, hvor rå var det? Hjertelig velkommen til Steinkjær. Da er det klart for litt Texas her på landskytterstevnet. Og her kommer da finalistene I den såkalte stangskytingen. Det jo egentlig skyting om Oberst Georg Stangs minnemedalje. Første gang skutt I 1912. Her det Nils Bernd Rinde som kommer først. Han vant kvalifiseringen på 29 treff. Han fulgt av Jon Olav Ågotnes. Rinde har jo vunnet denne stangskytingen to ganger. Ågotnes har vunnet tre ganger. Det skjedde fra 99 til 2001. Og det altså 15 stykker. Og det et oppgjør mellom AG'er som de skyter de som I HV-drakt og Sauere. Så dette blir spennende. Første holdet på 240 meter. Og det stor stemning, stappende fullt hus på Steinkjær, og som alltid så forventningene til litt artisteri store. Og vi kan vel like å kikke på det første holdet, som ganske stritt, Ola, når det gjelder AG-treene. Ja, det et veldig vanskelig AG-hold. 240 meter som såkalt kvartfigur, det meget vanskelig, så her har Saure gutta en mulighet. Her kommer Roy Hogstad, som den første vi hilser på. Så kommer Børge Vatnedal, han fra Holum. Og han skyter da med Sauer. Det gjør også Roy Hogstad. Så kommer Hans Christian Vea, fjorårsvinneren. Også han skyter med Sauer. Så det Vebjørn Berg da, verdensmester I skyting, som kommer opp her. Men han ikke verdensmester I stangskyting. Nei, dette første finalen han I. Men han en veldig god skytter på banen, men han lyktes ikke I kampen om kongpokalen. Her kommer Trond Glidje, som jo vant stangen, som det kalles populært, I 2005. Han skytter med AG. Og her sitter det da kanskje to av de heteste favorittene, I alle fall I følge folk. Det kvalifiseringsvinneren til venstre, Nils Bernd Rinde fra Farsund, og Jon Olav Ågotnes. Og så skal vi kikke da på det aller første laget. Fem stykker skal I aksjon på det første holdet, som vi vet 240 meter. Om 10 sekunder fra nå. Og snart vil det dukke opp display, og her har dere navnene på de som skyter på de, eller de displayene som teller for den figuren de skyter på. Så får vi se da. 25 sekunder, de kan skyte alt de orker. Åpning på VR, ser vi. Og Berg går, det Berg bra her I starten. VR så vidt foran. På de seks første. Og bra på VR, fortsatt 7-8 treff der nå. Her ligger Hans Christian VR, fjorårsvinneren og titelforsvaret. Merkelig teknikk, en fantastisk glad teknikk. Men han bommer en del her. Han gjør det. Men han drar til med 12 I alle fall, det best I laget foran Trond Glidje, som jo vant for to år siden. Og han skjøt jo med AG, det var meget bra på AG. Det var det, og det masse folk. Christian Vear, gratulerer med norsk mesterskap I felt. Og så, Martin Tål her. Takk for det først, og så 12 treff her. Det var helt greit, det var litt mye lurvete avtrekk. Og, ja, trass på dem som det var mye svart I sikte. Det omstillingen som vanskelig? Det blir litt travelt. Hans Christian Vear, han ble norgesmester I felt tidligere på dagen. Dette Arild Røyseth, som ikke vanligvis Ola å finne I stangfinale. Nei, dette vel hans første stangfinale, og han skytter jo med AG, ser vi. Han en veldig god skytter på banen, men nå også I stangfinale. Veldig moro. Folk koser seg. Her har vi Røyseth, som sjekker at våpenet I orden. Han har begynt å skyte fort og godt på stang når han begynte med AG3. Og Jo Ivar Løvseth fra Tradok. Ja, opprinnelig fra Løyten, 38 år.
Og Magnus Bøklepp fra Hjelmen Skytterlag. Ja da, han og Gunnar Haldhus da, skiver en kongelag I morgen. Også ja. Med AG. Han ble konge I 2003, også Gunnar Haldhus, og heller ikke han vanlig å finne I stangfinale. Men det denne mannen, Engbrett Mjøseng, ja, han har vært der mange ganger. Veldig mange ganger I stangfinalen. Han utdanningssjef I det frivillige skyttevesen. Klar! Og her har vi da navnene under de displayene som tilhører den enkelte. Skal vi se da. Ja, Røyseth begynner bra på der, og det gjør Mjøseng også på AG. Veldig tøff begynnelse av Arild Røyseth I laderom etter fem skudd på AG. Og det halvautomatisk. Men så stopper det litt for Røyseth. Ja, mange bom her på den andre magasinet, men vi ser Magnus Bøklepp skjuter meget bra her. Har ni treff nå. Halbjørhus har ikke draget på dette I finalen. Ja, ti treff på Bøklepp, veldig bra det. Ja, veldig bra for blommen. Ja, det kanskje litt for dårlig med Sauer. Men her ser han I hvert fall på displayet sitt, Magnus Bøklepp, og han bare som rimelig fornøyd. Jeg tror han skjøtt 13-14 skudd, og det ble noen bom da. Det har... Sauerne skulle jo egentlig treffe bedre på dette holdet enn AG-en. Ja, da, det et klart Sauer-mål at det her. Dette Ole A. Sørgaren, som har tidligere vunnet stangen. Det var I 1993. Så kommer Nils Tormod Mell, og han hadde problem foran kvalifiseringen. Da måtte han bruke... Litt smør. Nils Tormod Mell fra Lonås på skive 2, men vi skal snakke mer om det siden. Her kommer Jon Olav Ågotnes, som skyter for Sartor nå. Trippelvinner altså. Niende finale, tre stangserier har han jo. Nils Bernd Rinde, han konge. Han veldig offensiv og liker seg godt I rampelyset. Jeg vet ikke hvor mye folk der, Ola, men det ikke lite. Nei, det mange tusen der. Det en utrolig flott stemning. Ser nok en gang det hold de skyter på, altså. Et kvartfigur på 240 meter. Vi ser et motbakke også, så det et vanskelig hold. Motbakke lettere for AG-er enn det for Sauer? Nei, det må vel være nesten bedre for en Sauer uansett oppe I bakken der. Dette Ola Sørgaren altså, som vant I 93, som vi har sagt. Og dette mannen som hadde problem foran kvalifiseringen, da han måtte bruke smør. Med tørt og skittent sluttstykke uten en dråpe våpenolje I veska var gode råd dyre før stangkvalifiseringen. Så jeg satt og funderte på hva jeg skulle gjøre når jeg ikke hadde med meg olja, og det svaret lå I nistepakka. Der hadde jeg bremykt under høgpørsa, så den gjorde jobben. Så da smorte jeg rett og slett sluttstykket med smør, og det funket godt. Da ble det rett I finale på stangskytinga med 26 treff. Det landstevnerekord for min del. Blir det bremykt neste gang også? Det jo ingen tvil. Det jo den som gjør jobben. Her har vi han da. Så spørs det da om smøret virker nå I finalen. Og vi har Stein Hugo Berntsen her. Han ikke noe særlig meritert I denne sammenheng. Her første finalen hans. Han 48 år. Men denne mannen meritert. Ja, spørsmålet om han har kontroll på nervesystemet, om teknikken virker, og det samme gjelder Nils Bernd Rinde. Det jo litt spesielt dette med de åpne siktene på AG-ene. Skal vi se da, 25 sekunder. Nå så bra I gang her, men Nils Bernd Rinde har fire I magen, det bra start det. Stein Berntsen, han treffer ikke I det hele tatt. Gottnes... Ja, har jo skutt et par bom der I starten. Ja, bare en bom på det første, men så bommer han veldig her og gått ned, så det har han ikke råd til. Men han skytter allikevel 12 og blir best I dette laget. En meget sterkt av Nils Bernt Rinde, 11 treff på longboardet, fantastisk skjuting. Ja, det blir spennende det andre holdet. Nå har alle de 15 skutt første. Og han klikker på displayet. Og da vel Tord rett rundt hjørnet, vil jeg tro. Jon Olav Ågotnes, tangering av VR med 12 treff, hva sier du om dette? Nej, jeg skulle ha hatt et forsprang på en 4-5 treff I alle fall I forhold til AG-ene nå, tror jeg, så jeg tror det her blir vanskelig. Ja, hvor mange skudd fikk du ut? Skudd 16. Ja, det burde ha vært noe til da. Ja, det burde ha vært en 14-15. Og så går vi til Nils Bernt Rinde, fikk 11 treff. Hva sier du om det? Det jo et veldig bra utgangspunkt foran kortholdet.
Det er et veldig bra utgangspunkt. Dette holdet er veldig langt, det er 240 meter, og i utgangspunktet så er det en prestasjon for AG3-skytteren treffelig i det hele tatt. Så dette er jeg veldig godt fornøyd med, jeg gleder meg veldig. Og så blir du mester for tredje gang da? Ja, det gjenstår jo å se da. Men det er i hvert fall en veldig gøy konkurranse, jeg gleder meg til denne fighten. Dette blir gøy. Ja da, det er typisk Nils Berndt. Offensiv og her ser vi resultatet etter det første holdet. Det er altså Ågotnes og VR som har 12 treff. Og Rinde og Glidje har 11 treff. De skyter AG begge to. Så har vi Meilen med smøret. Bøklepp og Berg som har 10 treff. Og videre nedover har vi Mjøseng, Vattendal og Håkstad med 9 treff. Skulle funnet med mye om det blir noen andre enn de som vinner. Og mens publikum gleder seg til det andre holdet, så svinger det skikkelig her inne. Men, ja, det er moro å se på. Men vi skal skru tida litt tilbake, sånn tankemessig. Vi skal hilse på en legend i stangskytingen. Finn Amundsen fra Oslo Østre. Han vant den hele 9 ganger. Finn Amundsen er en av de mest karismatiske skytterne i Norge gjennom tidene. Hele 9 ganger vant han stangen med sin gode gammeldagse krag. Nå er han blitt 71 år gammel og skytemosjonist. Han er fra Hasle i Oslo, men har bodd i over 40 år på Raufoss. Han har alltid skutt for Oslo Østre. Premieskapet hans forteller at han har blitt både skytterkonge, skytterprins, Norgesmester i feltskyting. Han har vunnet felthurtigskytinger på landskytterstevnet 3 ganger, og mye, mye mer. Men hva er det han rangerer høyest av alt det gjeve? Jeg kom med titlen, da. Det er det. Jeg nekter å komme forbi det. Da skal du både være noenlunde god skytter og skal ha fryktelig mye flaks. Det hadde jeg det, jeg må si det. Jeg var prins året i forveien, altså det var en bra stigning, nå er det, men du skal ha flaks for å bli kongen. Men det var som stangskytter han var aller mest fryktet. 9 ganger vant han altså, her fra 1968, da han vant etter omskyting med Jan-Erik Olbergsven og Arne Strendo, og da som nå var det mye publikum når Finn Amundsen og de andre entertainerne var i aksjon. Nydelig! Oh, magasinbytte er viktig der. Ja, går kjempebra. Nå ligger du utrolig bra an her. Han har ingen bommer så langt. Suveren skyting. Ja, helt utrolig han prøver å se på det skyttene. Det var for sent. Da Hans Christian Vear vant stangen på landskytterstevnet i fjor, skjøt han fenomenale 16 treff på det ene holdet på 25 sekunder. Men Finn Amundsen var ikke snaure for 44 år siden. Da husker jeg hadde 17 treff på det første holdet. Da var det Steinkjær forresten. Safe var litt på det andre, og fikk 17 pluss 12 blir 29, ja. Og det var i Steinkjær i 63. Det er altså, 44 år siden. Ja. Ja, dette er en såkalt selvanviser. Den er metall, og treffer man oppe, så slår den armen ut. Og treffer man nede, så slår den armen ut. Og vi ser da om man får selvanviseren til å danse. Det gjorde han. Det virker, det berømte håndleddet med kulelager. Det er først og fremst større trening, det er ikke noe annet. Det er kanskje litt lange armer og har den fordelen, men må tørre trene. Av alle ting brukte han å smøre høyrehånda inn med olje før han satt i gang. Jeg holdt veldig hardt i kula, da, kan du si, slik at jeg slapp å vri håndleddet da, bare dro frem og tilbake, da gikk kula seg selv inn i smørningen. Det var mange som stusset på det da. Noen brukte harpiks, jeg brukte olje, så det var delt i meningen om den er der. Ja, når du her skyter, fant du den rette rytmen, synes du? Det var et eller annet bom her. Ja, nei, det må nok trene litt, vel, landstiden skal jeg få et begger til, tror jeg. Må det. Ja, men nå skyter du jo, nå er du jo 71 år, og nå skyter du jo i veteranklasse. Da, hvor mange treff må du ha for å få begger da? Nei, det klarer seg med 12-13 treff. Det tror jeg skal klare. Ja.
det er utrolig mye sølv, altså. Svære pokaler, og disse to her, er det på stangen du har vunnet? Det er på stangen, ja. Nasjons andre pokaler, begge to. Du har en til som du har vunnet på stangen? En til stod lenger i borteskap her. Jeg klarer oss med to nå i første omgang. De koster litt penger, disse her. Det gjør det. Men du har jo anstrengt deg litt for å få de også, da. Det er ikke penger akkurat, da. Det er litt artig å ha vinn i dem. Men du har jo ved siden av kongepokalen her, som du fikk da du ble skytterkong, så har du jo en enda større pokal her, som står ved siden av stangpokalene. Her er Foss-pokalen, som går til beste felthurtigskytter, som jeg vant tre ganger. Så den også til Ola. Ser på alt dette her, så skjønner du at du har trenet litt, og brukt litt, investert litt, og så videre. Har vært verdt det? Det er helt sikkert. Det har vært mye moro å... Angrer ikke en dag før vi begynte med dette, nei. Vi på 50 år, så da får vi holde på noen år til. Ja. I gamle dager skjøt de på manuelle selvanviser, nå er det elektronikk altså. Det var vi modig å se, han vant mellom 1960 og 75, ni ganger altså. Men her ligger Roy Hogstad, han er klar på det andre holdet, som er betydelig lettere. Og Roy Hogstad, han er jo med både i denne finalen og i felthurtigfinalen, som skal gå litt senere. Dette er holdet, Ola, det er mye lettere. Ja, det var mye lettere, det er 130 meter, og dette er såkalt, vil jeg si, et stanghold. Det er en del som har skutt andre hold allerede. Røyseth fra HV09 og Børge Vattendal fra Holum leder etter to hold med 22 treff. Røyseth skjøt 14 treff på dette holdet, og Vattendal skjøt 13 treff, men 22 treff, det holder nok ikke når de beste etter det første holdet kommer. Han har 9 treff, Roy Hogstad. Denne patronen her, hva betyr det, Ola? Han har vel satt på å skyte et ekstra skudd da. Her. To magasin pluss, tre magasin pluss den. Begynner veldig bra her. Vet han har 9, og skal han rekke opp i 22 treff, så må han altså ha... Bra start. Han må ha 13 da. Ha litt dårlig ladegrep der. Ja, det går bra her nå, veldig bra. Det er 25 sekunder altså, det er bare å skyte alt de orker. Ja! Og drar på voldsomt! Ja! 14! Kjempebra, Hogstad. Men han... Han var litt uheldig der med skutten strøk like på utsiden. Ja, en hårfin bom. Men hadde noe voldsomt fart på det på slutten der. Han tar ledelsen her. Roy Hogstad med 23 treff etter 14 nå. Det er bra. Ja, Roy Hogstad, gratulerer med glimrende skytting. Takk for det. Det var deilig. Ja, du fikk ut ganske mange skudd, og så jeg du lå med et ekstra der. Hadde du planer om... Ja, hvor mange hadde du planer om? Ja, man vet aldri hvor mange man klarer, men jeg har sett på han Torala Lund før på TV. Han bruker å ha ett der i fingeren, så det må man ha. Ja, så er det en AG. Det har jo vært en del diskusjon hvorvidt AG er fair å bruke. Det er jo ikke alle som kan få tak i det. Det er bare de som er i heimvernet. Det er umulig å få kjøpt en AG. Men nå er reglene slik da. Nå kommer i midlertid Engelbrekt Gjøseng, og han er god på sitt beste. Ja. Han også har 9 treff, samme som Hogstad. Men han bommet en på de fem første. Ja, bommet en der, ja. Kan vi se videre her nå. Skytter litt grann høyere, ja. Nå går det bra her. Så viktig magasinbytte der. Det fungerte meget bra. Har 8 sekunder igjen, og han rekker masse skudd med det. Ja. Men han skyter litt rolig her på slutt. Ja, han gjør det. Ja, 14, og tangerer Hogstad. Har 23 treff også han. Men han, hadde han dratt opp tempo litt, så hadde han rukket å lade en gang til. Ja, han hadde det, men mulig han roer seg ned og... Ja. Og 14 treff, tangering av ledelse. Gratulerer med flott skyting, og deg også. Ja, takk for det. Men var du litt defensiv på slutten? Du fikk ikke ut så mye som du tydeligvis hadde ønsket. Nei, ja, jeg har satset ikke på mer enn 16 skutt, fordi at det fjerde magasinet, det blir bare tull og tøys. Så jeg hadde bare litt god tid. Ja, da var du offensiv da. Ja, det kan du si at det gikk ravint til å begynne med i hvert fall. Ja, så er det Vebjørn Berg da. Dette er mannen som vi ikke forbinder med stangskytting, men, og han skytter lengs. Han har 10 treff, så han må ha 13 for å tangere de to, og klarer han det da, Ola? Ja, vi får se. Han er jo en meget god skytter da. Spørsmålet om teknikk er god nok, eller? Han begynner veldig bra her. Ja, fikk en bom der. Det har han ikke råd til.
En bra magasin. Lytte der. Ja, men han bommer litt for mye. Bommer nå. Ja, det går ikke. Han kan ikke klare å ta... Kan klare. Nei, han kan ikke tangere det. Stopper på 11 treff, Vebjørn Berg. Ja, ja. Han ikke helt fornøyd heller. Det ble 11 nå, og 10 på det første. Det 21, og det to bak tett. Men han smiler. Han en blid kar, Vebjørn Berg. Så det Magnus Bøklepp da, som hadde 10 treff på første. Ja, Magnus Bøklepp, han har en ganske bra teknikk med sauren sin. Skytter helt ute til venstre, ja, og mer midt i der. Men han skytter ganske fint. Ja, veldig fin og grei bytte av magasin der. Ja, dette går bra. Ja. Nei, så kommer en bom. Ja, men han bommet bare en gang på de 11 første. Det 6 i magasin, og så lar du jo med 5 etter hvert. Ja, har sjansen nå. Nei, så bommer han for mye her. Ja, det blir for dårlig på slutten her. Men han får 13 og tangerer de som leder. Han hadde 10 før, og også han oppe i 23. Det tre mann for 23 treff. Det Roy Hogstad, Engelbøyt Mjøseng og Magnus Bøklepp nå. Men 23, Ola, det duger ikke når de beste kommer. Nei, det rekker ikke når hvertfall Trekson Vear og Nils Bernt Linde kommer. Ja, så kommer da mannen med smøret, Nils Tormod Mellen fra Lunas, som hadde 10 treff også han etter første holdet. Det de 5 beste vi skal etter hvert hilse på nå fra det første holdet. Dette Trond Glidje, som hadde 11 på det første holdet. Nils Bernt Rinde kommer der. Han hadde også 11 på første, og så Hans Christian Vear, som hadde 12 treff. Det veldig jevnt her, så det blir jo spennende. Alt kan skje her. Ja. Og så Jon Olav Ågotnes da. Som også hadde 12 treffer som leder, altså etter første holdet sammen med Hans Christian Vear. Men vi skal hilse på Nils Tormod Merlen først. 10 treffer altså, han må ha 14 for å ta ledelsen. Skytter med Sauer. Ja, bra gang her. Nei, bommer litt. Altså mangler han vel litt av den skikkelige teknikken. Også litt dårlig bytte av magasin, ser vi. Og en grov bom. Ja, dette går ikke. Det helt sjansløst. Han har ikke den teknikken som skal til, og særlig ikke. Når han bommer, så går det ikke. Han bommer 2 på de 11 første. Ja, hva blir det da? Det blir 11 treff, tror jeg, på Mellen. Og opp i 21, sammen som Bjørn Berg. Men 2 bak de som leder. Det en prioritet. Hogstad, Mjøseng og Bøklepp. Skytte nummer 2, gjør klar for hold B. Men dette Trond Glidje med sin AG. Vant altså i 2005. Og 11 treff på langmål, det var fantastisk. Og dette målet her skal være mye bedre for AG. Ja, nå blir det spennende å se hva han tør å dra i gang med. Vet ikke hvor mange skudd han satser på å skyte. Det normale er at de satser på 16 AG. Kanskje prøver han seg på mer, vi får se. Men det gjelder å treffe framfor alt. 25 sekunder altså. Det bare å skyte, og det halvautomatisk, som dere har skjønt AG1. Ja, fikk en bom der. Og bytte magasinet bra der. Ja, nå går det meget bra her. Ja, bare bommet ett på de 10 første. Bommet han igjen der. Ja... Han har vel gjort det bedre før, Trond Glidje. 13 treff på det korte holdet. Og han hadde en venstre tendens til, Ola. Ja, han hadde det, og han går på 24 treff da. Ja, han gjør det. Han går på talledelsen, det helt riktig. Trond Glidje, hvorfor hadde du ikke et magasin til? Du hadde jo plass til flere skudd. Nei, jeg satset bare på 16 skudd og 16 treff, men det gikk litt for kleint. Men det var jo flott skyting. Du tok jo ledelsen. Hvor langt tror du det holder? Nei, jeg tror det ryker veldig kjapt nå. Jeg vet hva denne mannen med siden er kapabel til. Ja, hvem tar dette her? Kom et starttips nå. Ja, det Rinde. Og da mener han Nils Bernt Rinde, som ligger klar. Han har skutt fantastisk på trening, og har han vært oppe i 18-19 treff på et hold. Men jeg vet ikke hvor mye han satser på å skyte her nå. Det skal bli spennende å se. Jeg har 11 treff å gå på, altså. Og han må ha 14 for å ta ledelsen alene. 13 for å ligge likt med Trond Glidje. 25 sekunder. Held! Skytter jo fantastisk i starten, alldeles midt i figuren. Ja, har du sett på maka? Ja, det var glimrende skyting. Det jo åpen sikte på AG1, så det mye verre å sikte med.
fortsetter midt i. Suveren skyting. Ja, helt utrolig. Han tenkte teknikken på magasinbytte nå. Ja, han har ikke bommet. Helt utrolig, men det virker som han satser bare på å skyte to magasin, altså 16 skudd. Men se på den samlingen. Og 16, og han går opp i 27 treff. Og en kjempeledelse på Nils Berndrinde. Ja, det var virkelig bra gjort. Det var fantastisk gutt. Det var midt i hele serien. Det var jo presisjonsskytting. Han kunne ha skutt langt fort om han hadde villet. Kom og tål. Ja, Nils Berndrinde, gratulerer med fantastisk skytting. Du traff jo med treff alt, jo. Jeg traff med alt. Det var den store planen, og det var fantastisk gøy å se at jeg gikk inn. Ja, den store planen, men er det så lett å bare følge planen, da? Det er sannsynligvis ikke lett i det hele tatt. Pulsen ligger på 177,5, cirka det Bjørndalen har når han går inn på standplass, men det går an. Ja, og da får de noe å bryne seg på, disse som ligger bort for det her med annen type våpen. Ja, de skal svette og slite en del nå. Sier journalisten i Lindesnes. Og så er det klart da for Hans Christian Vear, som er titelforsvarer. Han vant jo dobbelt i fjor, vant både stangen og feltkjøtt inn. Og i dag har han vunnet før denne finalen NM i feltskyting. Meget tøff skytter. 12 treffer han. Og da vet dere at han må ha 16 for å ta ledelsen. 15 for å tangere Nils Berndrinde, og det er litt av en oppgave. 25 sekunder. Klokka går ned til høyre. Merk til teknikken. Han har en fantastisk teknikk. Og enorm tempo. Skytter midt i han nå. Og så er det magasinbytte. Det gikk bra. Og se på Nils Berndt, han er spent. Utrolig skyting av Hans Christian Vear. Og magasinbytte er viktig nå. Ja, perfekt. Har sjansen nå. Han har det. Og skytter glimrende. Ja, han har muligheten til å ta ledelsen. 15-16. Kjempeskyting av Hans Christian Vear. Han går opp i teten, 28. Kan han da vinne i år igjen? Kan han ta NM i felt og vinne stangskyting i dag? Han er en helt utrolig konkurransmann, denne herre Hans Christian Vear. Ja, det var utrolig. Ja. Og hvor er du, Tord? Hans Christian Vear, nå gjør vi oss enda over her. Det hjelper å smøre skiten. Hva har du smurt med da? Nei, det er vel superren. Du får reklamere litt her, det er det beste. Men hva er du laget av? I fjor var du dobbeltvinner. I år kan du bli akkurat det samme. Ja, det liker godt han, men Jon Olav er tøffing. Så vi får langt skyte ferdig, og så vil vi se etterpå. Han har noe å bryne seg på. Ja da, han har det. Og da ler du godt. Jon Olav Rogotnes fra Sartor. Han skjøt tidligere for Fana, nå skyter han for Sartor. Og han ligger klar her. Han vet at nå må han skyte 16 treff for å tangere Hans Christian Vear. Og da blir det omskyting. Men jeg vet ikke om han prøver seg på flere skudd. Han har nok teknikk til å tørre flere enn 16. Men, han har sett opp tre magasin, sier jeg. Ja, han har det. Nå spørs det her. Han må skyte 16 for å ha sjanse til å vinne. Da blir det omskyting. Hvis han treffer på alle. Skal vi se. Ja, god start her. Skytt midt i så langt. Fortsatt meget bra. Ja, glimrende skyting. Og 6-3 på de 6 første. Bra lading. Ja, god sjans for seg. Nei, så kommer han. Og da spørs det om han skyter minst 17 skudd. Skal han klare dette? Og kommer likt. Og han lader fortvilte Hans Christian Vear og ligger ved siden og ser på. Ja, fortsatt glimrende skyting. Ja, dette går ikke. Nei, det er Vear som vinner. Han skjøt glimrende 15 treffer, Jon Olav Rognes. Fantastisk, men Vear, han vinner, og han blir gratulert. Han gjentar fjoråsseieren i stangen, og har blitt en norskmester i felt og stangvinner på samme dag. Nå kan du vel svare på hva du... Hvis du kan røyse deg opp litt her og ta imot hyllesten, for det er mange som vil hylle deg her nå. Forklar nå hva du egentlig er laget av. Nei, det er vel som de fleste andre. Men først så går du ut, og så vinner du NM-felt. Og så har du veldig kort tid til å stille om. Og så går du ut, og så vinner du dette også. Det må jo være noen form for... ikke aluminium i alle fall, det må være noe stål i dette her. Fordelen at du slipper å rekke å tenke. Hvordan rangerer du dette her i forhold til det som skjedde i fjor? Altså, feltrutin i tillegg, det er de to mest actionfylte grena, liksom. Så klart, det blir spesielt uansett. Ja, men hvorfor er du ikke den felthurtig finalen etterpå, da? Små marginer, vel, det er vel det.
Gratulerer nok en gang med fantastisk skyting. Og så synes jeg publikum her ute skal ta imot han og gi han en fantastisk applaus. Hans Christian Vea! Han vant nemlig den øvelsen i fjor, Hans Christian Vea. Da vant han både stang og stuper, som det heter. Her kommer deltakerne til årets finale i den såkalte stupen, eller felthurtigskytinga. Først kommer Anders Hoven Dahlmann fra Riflen Skog og Skytterlag, sammen med generalsekretær Terje Vestvik. Og han, Anders Hoven Dahlmann, var best i kvalifiseringen med 8 sekunder og 6 hundredeler. 8.06 altså. Og så bak kommer de andre. Bjørn Einar Andersen fra Nordland er mann med skjegget. Han er 30 år og debutant, og så kommer alle de andre her. Det var 16 som var kvalifisert for finalen, men vi skal gå inn i kvartfinalene etter hvert. Her er vi Tor Harald Lund, som har vunnet tidligere. Roy Hogstad vant i 2003 stuperen. Han med i stangfinalen også, husker vi. Og da er det følgende program som gjelder. Først skal de skal stå oppreist med foten i der, kaste seg ned og treffe dette målet. Så skal de vri seg helt hit, og det er ganske mye ola å treffe dette. Ja da, det er ganske stor avstand. I første hullet er sikkert 135 meter, andre 110 meter, og så er det lengste hullet i såkalt kvartfigur, og det er oppe på 165 meter, så det er tøft opplegg her. Så må de ikke stille siktet, det rekker de jo selvfølgelig ikke. Her har vi kvartfinalene, for vi hopper rett til dem. Og vi ser at Ågedal, tidligere vinner, han er der. Nils Bernd Rinde har vunnet dette før, han er der. Og Tor Harald Lund og Roy Hogstad i den fjerde kvartfinalen har vunnet den øvelsen, begge to. Her har vi Reidar Ågedal til venstre, som jo vant i 2001 og 2002, og dette er en debutant. Ja da, det er Bjørn Einar Andersen fra Nordland, er 30 år, dokka og er lærer der. Det er sin første finale, som sagt. Reidar Ågedal er fra Grindølen skytterlag. Det er i Vest-Agder. Det er på Byremo. Det er 4-5 mil fra Mandal og en 6 mil fra Kristiansand. Og de er altså klare da til den første kvartfinalen. De skal kaste seg ned og treffe så fort som mulig hver av de tre blinkene. Og det er figur B til høyre altså på Ågedal. Ågedal var meget kjapt nede. Ja, så bommer begge. Treff for begge. Ågedal litt foran. Ågedal litt foran. Ågedal vinner. Veldig bra av Ågedal. Litt dårlig start, men også bra inn igjen der. Ja, bommet første skuddet. Det er jo også hans konkurrent Bjørn Einar Andersen. Men Ågedal, som slo ut mannen som vant kvalifiseringen, Anders Doven Hoven Dahlmann. Han kom seg i alle fall til semifinalen og har sjanse til å vinne for tredje gang. Dette er Nils Bernd Rinde, som var med i stangfinalen. Han vant denne øvelsen i 2005. Han skal møte denne mannen, Svein Egil Holta fra Jørpeland. Ja, han er jo debutant og maskinarbeider og 40 år gammel. Han er fra Farsund, Nils Bernd Rinde. Farsund har jo dominert disse finalene i mange år. Det er tøft, han har spilt Nils Bernd og skjuter med AG her også. Han er en fantastisk skytter der. Han hadde med sin bror Leif Rinde i åttendelsfinalen, men dessverre så røk han ut mot Reidar Ågedal, som vi så nettopp. Men nå er det kvartfinale nummer to. Det er Rinde på figur B til høyre. Når vi ser dette bildet. Kjapt nede begge to her. Og
Det fælt, kan vi se. Det Rinde som på etterskudd. Rinde også treffer Rinde, og så Rinde ute. For det Svein Egil Holta som vinner. Han skyter med AG3 i feltkjørt i Nils Bjørn Rinde. Det ikke så vanlig, Olof. Nei, det vel det eneste du gjorde. Det var, var veldig godt gjort av Svein Egil Holta. Han fikk tida 9.50 der. Ja, det veldig bra av en debutant. Vi ser det mange, veldig mange banner og plakater og slagord. Dette Tore Nilsen fra Storfjord som skal ut i den tredje kampfinalen, og dette Jan Gunnar Tufta fra Hatlestrand Ølve skytterlag. Så er det, skal de stå da med våpenet, såkalt fotengevær som vi ser. Og Tore Nilsen og Jan Gunnar Tufta, de meget urutinert i denne sammenheng. Vi tante begge to i finale. Det til venstre i dette bildet, altså, som dere ser, Tore Nilsen. Figur B har han altså, og Tufta figur A. Tufta til venstre på figur A. Tufta litt foran. Men det ikke mye. Veldig jevnt. Begge bommer, og så Nilsen foran. Og Nilsen tar det i land. Nilsen fra Storfjord, Tore Nilsen, videre til semien. Ja, det bra gjort. Men de måtte skyte en bom. Eller Tore Nilsen måtte også tåle en bom. Her har vi Tore Hallund til høyre. Skal fram nå i den fjerde kvartfinalen, og han skal møte Roy Hakstad. Tore Hallund som jo vant stangskytingen i 91, men han vant denne øvelsen her i Steinkjær. Siste var landskytterstevnen i 1998 for 9 år siden. Men Roy Hakstad, han vant denne her øvelsen i 2003. Oppdal, ja. Det blir en egen tøff duell. Det kanskje to største favorittene. Og her ser vi kona og to av barna til Roy Hakstad. Figur B, altså Roy Hakstad, til høyre. Figur A, Tor Harald Lund til venstre i dette bildet. Ja, begge to veldig kjapt nede. Og det Lund som er på forsiden, ja. Lund, og så bommer de. Begge to bommer. Og så treffer Hakstad og Lund, og det helt igjen. Men det Hakstad. Ja. Det var en veget tett duell der. Her spurte jeg Tor Harald. Ja, og så kommer Tord. Ilene til. Ja, Roy Hakstad, dette var jo fantastisk skyting. Ja, fantastisk skyting var det ikke akkurat, men det var jo, godt da, nok. Jo da, men det godt nok. Ja da. Og det flott. Godt nok, godt nok. Hvordan ser du på det som skal skje neste runde nå da? Ja, det blir veldig spesielt å møte han Tore som har trent mye lamme, og som vi kaller for øvrig, kaller han for Lyne, så det blir kanskje den tøffeste til du. Og så går fortast, Lyne eller Blitzen? Det vil vise seg. Ja, det var Tore Nilsen han mente altså fra Storfjord. Han som slo ut Jan Gunnar Tufta i kvarten. Og her ser vi semifinalene. Reidar Ågedal mot Sven Egil Holta. Tore Nilsen altså mot Roy Hakstad. Her er det Bjørn Einar Andersen som røk ut i kvarten. Reidar Ågedal gjør seg klar. Det er mange gjenganger i sånne finaler, Ola. Ja, det det. Her må vel Ågedal være favoritt. Han har jo vært i finalen tidligere og vunnet dette her. Og ja, han har vunnet to ganger og vet hva det går ut på. Men det ikke mye de skal surre før det går gærlig. Nei, det nødt til å være full skjerping. Og bomler du da, kommer de på defensiven, så det fort gjort at det blir bare rot. Ja, og de kan jo ikke bruke skytterem eller noen ting. De må bare kaste seg ned, og de må skyte uten rem. Og det, blir at, det gjør at det blir veldig ustøtt. Så dette det er ganske tøft. Det er ganske tøft å treffe tre skudd på under 10 sekunder som regel må for å hevde seg. Er det noen av skyttene som ikke klar? Holta på figur B altså. Ågedal på figur A. Holta til høyre. Ågedal veldig kjapt ned. Og treffer. Han leder.
Ågedal, og så leder Ågedal stadig. Holt har treffer. Og så bommer Ågedal. Nei, men hvorfor somler han så da, Ågedal? Og så smetter Holt der forbi da. Det var da usett vanlig trekt av Ågedal, og Holt har utnyttet sjansen. Og han finaleklar I sin debut. Det var bra. Det var noe overraskende, ja. Ja, det var overraskende, men han somlet litt her, Reidar Ågedal. Ja, han måtte vel ha noe feil med noe avgrep. Sven Egil Holte, debutant I denne sammenhengen, og så står du igjen her litt, Reidar Ågedal. Men Sven-Erik, dette, debutant og så rett I finalen. Ja, det makeløst. Helt opp. Det begynte litt dårlig, men så ble det bedre og bedre, for å si det sånn. Ja, det gjorde det, men jeg vet ikke hva tid var her. Nei. 10.07, ja, ja. jo, men det spiller jo ingen rolle. Nei, jeg ikke det da. Med da nå. Du det beste av tre, vet du, I finalen. Helt opp. Ja, Reidar, her står du en smule skuffa. Ja, men det gjorde en skikkelig tabbe. Skulle jo ha skått det til meg I gang etterpå. Jeg hadde tid til det. Jeg trodde jeg hadde truffet den siste. Og hvorfor gjør du sånne tabber da? Nei, det for lenge siden jeg har vært I denne her finalen nå. Ja. Det beste av tre I finalen, altså, som de sa. Det skal skyttes tre ganger og... Må vinne to av dem for å vinne. Dette Roy Hogstad som kommer mot sin treningskammerat Tore Nilsen. Jeg 22 år gammel han da. Ferdig utdannet energioperatør. Denne mannen altså. Ja, slutt sin første finale. Mens Roy, han litt mer rutinert. Han har vunnet tidligere og har vært med flere ganger. Så han 36 år gammel blitt. Og vi så familien hans sitte der og være veldig, veldig spent på pappa. Og nå det jo best av tre. Dette semifinalen, så forløpig det bare... Forløpig det bare, Ola. Vi kan ikke foregripe begynnet. Det skal bli I finalen, det beste av tre, men... dette snakk om å komme til finalen her. Og følg med nå. Ja, kjempekjapt ned der. Hogstad har teten her. Ja, Hogstad har teten stadig på figur B. Og der Hogstad I finalen. Og det kjemperaskt. Det virkelig kjapt, altså. Tre raske treff. Og tiden, den må være god, da. Ja, den 8.34. Det virkelig bra gjort, og han konsentrerer seg glimrende. Ja, Roy Hogstad, dette får vi si super, Roy. Ja, du kan si hva du vil. Det gikk bra. Ja, men 8.34, det jo en fantastisk tid også. Ja, det bra tid. Det en stor vinkel her. Og så kommer kameraten bak her. Ja. Ja, Tore. Ja. Det ble med det. Ja, det ble med det. Har du tapt det for en god kamerat og en god skytter? Ja, da gjør du ingenting. Ja, veldig sympatisk kar, Tore Nilsen. Storfjordskytterlag godt representert, og vi ser at I finalen, og nå best av tre, Svein Egil Holta, debutanten fra Jørpeland mot Roy Hogstad. Her sitter kona til Roy Torun Hogstad. Ja, gliser jo omtrent enda bredere her enn det var oppe på der de skytter. Ja, det her var kjempeartig. Jeg må bare takke alle barnevakten vi har brukt på dette landskytterstedet. Jaha, så han produktiv både på skytebanen og utenfor, altså? Ja, vi har en som søver utenfor, så vi har nok å gjøre. En, to, tre, tripp, trapp, tre sko, altså. Det nesten pang, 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 det. Ja. Ja, det kjapt. Kan hete minstekaren, da? Han heter Ådne. Ådne? Ja, det her han Njord. Han Ådne søver. Han Ådne søver, her han. Njord. Og du heter... Torin. Du, han pappa flink? Ja. Ja, det ingen tvil om at det var et populært innslag. Og her kommer da Holta. Det ville forundre meg, Ola, om han tåler dette her som debutant, men man vet aldri... Nei, det klart at her Roy den store favoritten til min mening. Han har jo vært oppe I situasjonen mange ganger. Ja, nå skjøter han på 8.34, og han viser han nerven under kontroll. Han skjøter på 8.34 I semifinalen. Han kjempekjapp og har trent veldig mye på dette. Fra Lakselvdal, altså. Det jo I Tromsdag, og... det altså best av tre, så dette den første finalen. Er det noen av skyttene som ikke klar? Figur B, Roy Hogstad. Figur A, Sven Egil Holta. Til høyre Hogstad, til venstre Holta. Skal veldig kjapt ned og treffer første.
Hofstad treffer. Hofstad. Ja, så det jevnt, og så treffer Hofstad der, men det var ganske jevnt. Men, det var veldig jevnt der. Han tok det hjem. Hofstad vant det første slaget. Og tiden på denne her. Veldig bra tid nå. 8.34 nok en gang. Ja, det helt utrolig. Det virkelig kjapt gjort. Så det å lade opp da til den andre finalen. Nå må du vinne, Holta, eller så Hogstad vinner. Du må vinne, skal du få en tredje avgjørende finale, Holta. Så vi i gang. Til høyre Hogstad, til venstre Holta. Det går veldig kjapt nede der. Ja, leder. Og så bommer Holta, så Hogstad på offensiven, og Hogstad, ja! Der var Hogstad. Han skyter som en maskin, og han har ikke bommet på det jeg kan huske. Nei, det var en glimrende serie der, og tida ble 8.55. Det var en skikkelig oppvisning i felt 40. Han kom litt skjevt i gang, Holta. Dessverre. Men dette en verdig vinner. Det ingen tvil om. Roy Hogstad vinner for andre gang i langskytterstevnehistorien feltkjørtid. Roy Hogstad, for en deilig følelse det må være. Ja, det helt herlig. Takk. Fortell alt om denne finalerunden. Nei, jeg hadde en kluss, og det var mot han Tore Harald. Og det var kanskje der jeg hadde mest puls. Så. Har du ført til Lund som den største bøy? Ja, han vant jo her for 9 år siden, og har... Vi vet han rask, så... Men det var deilig. Jeg trent mye på det her, så det er godt. Hvor mye trener du på dette her? Med frue og 3 små barn fra 1 til 5 år, så trener jeg vel så mye som jeg kan. Ja, men nå bryr vi oss ikke så mye om akkurat hvor mange timer, for her er de 2 små. Nei, få dem opp, så får du gratulert pappa. Ja, så flink han er! Åh... Må jeg snart ha noen på hjertet med å få opp. Jeg skal holde børsen, så kan du holde unga. Det var bra det, takk skal du ha. Ja, det flott. 3 flotte barn, den minste ligger i vogna og sover ja. Der, og så kommer du ut der som vinner. Og så må jeg takke publikum som har vært helt fantastisk, både i fjor og helt utrolig bra i år. Det har vært skikkelig oppbacking. Jeg har aldri sett deg så rørt som dette før. Nei, det er nummeret for tårene, men det tåler det. Det gjør ingenting, du skal bare slippe dem løs. Takk for det. Gratulerer som vinner av Struperen. Tusen takk. Så går du bare ut her, og så tar du imot til resten. Ta barna med deg, så skal jeg holde børsa din. La tårene slutt og rann i andre. Ja, det var en meget populær vinner, og alle deltakerne klapper som hele publikum gjorde veldig ofte denne dagen. Og vi sier pass på kongedagen morgen 16.30, og det var en fantastisk dag i Steinkjær, og 2 flotte vinnere. Det var litt Texas og mye moro. I was still the only man to pass for the glorious arch of your hand.